Da er vi på plass på Saskatoon Airport etter å ha vært og handla inn det vi trenger for å reise ut I Villmarka. Og bak meg så ser du da den relativt friske mengden med utstyr som vi skal sjekke inn og ta med opp til Stone Rapids. Før vi videre skal på et vannfly og fly inn I terrenget. Her har vi våpen. Her har vi mat. Fiskestenger, paddelsakker. Denne her så har vi sikkert 20 kilo havregryn. Denne fylt utelukkende med frysetør av middagen. Sekker og så har vi da for de to kanoer. Det blir jo spennende å se hva overvekta kommer til å bli på meg oppover nå. Her har vi da flyet som skal fly oss til Stony Rapids. Thanks for the ride. Yeah, not a problem at all. Ja, dette var noe annen standard enn det vi forventet oss, Birger. Det lovet ikke veldig bra når vi gikk ut av flyet her I Stony Rapids, men I andre veien ikke standarden ganske så god. Siste natta I situasjonen, Birger. Ja. Du får nyte den på senga. Du begynner å allerede å angre. Ja, I morgen det ute I skauen. What's his name? Birger, kan jeg få den her? Tatt meg ut og spist den, grillet. Se på de blå øyene. Ja. Helvete, Birger! Hva du surret med nå, Harald? Du kan vel knapt lese uansett, kan du det høre? Han snudde opp ned på boka, da sa han, nei, da står han jo på engelsk. Nei, ikke stå! Bare opp. Sett deg. Bare sett deg ned. Nei, det vel ikke. Det var øret. Det er øret. Klart det øret, ser du. Kan du sette deg? Ja, det blir stress. Du kan ikke røs. Åh, du tar fisken da. Ta han da. Første mann som fikk fisk, meget uerfaren fisker, 1,7 kilo. Det jævlig moro at det blir sånne fisker ut av en sånn piece of cake, liksom. Så nå er det egentlig bare til å dra hjem. Så hvis det standard, nå er fornøyd. Nå I middag. Hva synes du om dette, Bernt? Nei, det øker motivasjonen. En som ikke vil opp her. Der har vi. Der har vi. Den kommer. Ja. Jeg tror jeg må gi den litt mer. Ja, bare la slakk brems.
Hva skal det gi såpass utslag på stangen der? Det er moro. Kødder du? Der kollapser den kanonen. Kjempebra da. Bernt, du kan ikke drive og putte sluken ut i vannet hvis du ikke har tenkt å ta dem opp, altså. Faen! Du er et monster. Da er faen med krokodillene. Jeg ser sleppen litt i... Det var jævlig god. Nå går den. Kamera går! Nå er vi på den siste rapiden ned til Labyrinth Lake. Og vi er på vei nedover elva til fots for å se hastigheten på elva og hvordan føret er. Det er greit å ta en liten kikk før man bare setter ut på den. Her faller det 5 meter på noen få hundre meter. Så mest sannsynlig så er det ikke mulig å padle denne veien her. Foran her så ser vi de to indianerne. Nå skal vi klare å lime i hvert fall. Vi klarer ikke om du går ned der, hvis du går ned og slår der. I stedet for å bære en del skogen, det er jo tingene bedre. Dritende. Nei, men det er jo å gå utover meg, det. Skal ikke ned Victoria Falls. Er klar, jeg? Venstre! Venstre! Her ligger puten min. Og vi henter. Så bare puten. Å, den var fissen. Etter forholdet har gått veldig bra. Men dere stoppet jo bra, da. Ja, vi hadde litt flaks, vi tror jeg. Vi kom halvdelt dratt. Ser du kanonen din? Det er noen som kan velte.
Nei, vi velta ikke. Hva var det du drev med da? Bare kom litt vann oppi. Sånn går det når den ramler med selvutløsende redningsvest. Da har vi fått prøvd den. Jeg hørte det gikk 3 sekunder før den løste ut. Jeg tror det skjer sånn, og det gikk kortere tid enn det. Så her, ja. Du tar på å drive og rafte. Ja, det der var rafting, ass. Ja, fått litt juling denne karen nå. Oi, oi, se her, ja. Jeg var sikker på at hele dritten gikk til å gå til helvete. Hvordan har han fått seg julinga? Det var så mye vann foran her, og det var helt vilt. Eller, det var jo helt... Det var hele karen var full av vann. Og det tok maks 5 sekunder. Jeg bare, har du hoppet ut av kanonen? Nei, bær inn i kanonen! Hopp ut! Nei, da må huske altså. Han hadde greid å holdt 2-3 meter til høyre der, så hadde det gått kuran. Det er slutt på godværet i denne omgang. Og vi har kommet fram på Labyrinth Lake. Så i kveld så legger vi oss til lett regn. Men det er ikke noe som setter staute karer som oss ut av spill, er det det, Harald? Nei. Det tåler vi. Jeg er vant til regnet. Ja, vi kommer fra Bergen. Det er jo bra. Det er koselig å kunne ligge inne i teltet når det regner, da. Hva er det? Du har halvparten av planen er våte. Ja, det er koselig. Nå har Østby-gutta reparert kanon til meg og Harald. Det var dumt du ikke fikk med når jeg heier meg ut i fosstrykket med øksa og tok den der 5 kilos røtten. Ja. Så slåss jeg litt, for jeg var ikke helt den en gang. Ja. Og så var det vel en bjørn som skulle ha noe, var det ikke? Og så kom en bjørn, ja. Grabba den fra meg. Her har han en skikkelig beis på stangen. Men han har brutt gjeddeforbannelsen, kanskje da, for nå har vi bare fått gjedde i 2 dager, og det har vært ganske kjedelig, fordi vi spiser jo ikke gjedde. Så nå håper vi på noe annet enn en frysetørka middag. Så får vi se hva som dukker opp i overflaten her. Han driver og drar ut. Her er en monster gjedde! Nei! Håvard har fått fisk, og alle er kjempeengasjerte. Ja! Gjedde, det når ikke line seg i North West Territories. I hvert fall ikke en så liten. Paddle. Fuck it, cocksuckers. Da får vi paddle en halvtime, 3 kvarter til, og se om vi finner et lunsj til. Da er det lørdag, og lørdagen det feires med litt Baileys. Og rullings. Og så blir det kjedelig backpackers pantry til middag i dag. Med mindre vi drar opp en gjedde inn i her, da. Til og med antirøykeren Harald ruller seg en rullings. Bare. Så har du vært og knabba noe av faren til han ene?
og drar inn skikkelig magedrag, og alle hoster og tårene triller og sånt, men alle er enige om at dette her er det beste de noensinne har røyket. Og så viser det seg det da, at det er sigar. Ja, det var ikke magedrag, altså. Morgenby bæring. Over skogbrandområdet. Det er så koselig at det. Kveldstemning helt innerst på Labyrinth Lake. Nå går vi til seng, så i morgen må vi tidlig opp, for da har vi en arbeidsdag. Og antageligvis en av de lengste bæringene på turen. Så det blir spennende å se hvor tungt det blir i morgen. Ja, det er dagens første bæring fra Labyrinth Lake og inn til et lite vann. Derfor skal vi padle litt, og så skal vi over på et nytt lite vann. Med bæring mellom, og så skal vi padle over det, og så er det en lengre bæring, og til slutt så vil vi da være over i Hostile Lake. Så vi må nok gå tre turer for hver portering. Denne første bæringen går gjennom et gammelt skogbrandsområde. Noe som gjør at den verste krattskogen er borte, og det er faktisk ganske greit å bære. Så det blir spennende å se hvordan det vil være på den neste bæringen, om vi har like flaks med terrenget da, eller om vi blir nødt til å bære gjennom både myr og krattskog. Det er fint, jeg skal ikke klage på det. En femtedel av første bæring du har gjort, Bernt. Yes, piece of cake. Det er bare et første av tre bæringer, da. Jeg har jobbet med første av tre porteringer. Og vi har gjort da en femtedel av den første. Yay! Så var det tilbærsatt. Og så var det på henne igjen. Her er det matlasse som skal over. Da er det bare kanonene som ligger igjen. Vi må tilbake og hente de opp. Det går bra! Der er vi der. Vi slipper uken. Hallo. Dette her er den dumme orrfuglen i de kanadiske skoger. Det er veldig lite ski. Og gjør heller alt mulig for å unngå. Unngå det lette. Ja, ja. Hadde vi hatt hagla, så hadde det vært middag. Men det har vi selvfølgelig ikke nå. Nå driver vi jo bare kanoer. Jeg er redd for det. Jeg er redd for at det er gjedda som regjerer her også. Hvis gjedda kraftet kommer på til et sånt til vann. Før eller senere så må vi jo komme til Nørret vann igjen. Hostile Lake! Yes! Har vi et par bæringer igjen da, men jaggu har vi ikke kommet frem til Hostile Lake i dag. Den ser bra ut, synes du ikke det, Bernt?
Jo. Jeg synes det lukter rødrett her, jeg. Her får vi gjøre et nytt vassdrag, nye muligheter. Og broderen, han har blitt kompis med samtlige småkryp i Canada. Han inviterer dem på middag og lunsj. Var det beste broen? Det er veldig godt bro. Ja, det må være det. Yes! Woo! Da har vi flyttet alt pikpakket til Hostile Lake. Akkompagnert. Mistet muligheten å prate ordentlig av en billiard mygg. Nå vil vi ut på denne øya der og campe. Klokka er 8:30. Og definitivt på tide å slå camp. Vi har drivet på siden klokka 10:30 i dag. Så det blir bra. Bra jobba, gutta! Veldig bra. Nice. Fantastisk innsats. Yep. Hvordan går det med gutta som har oppvasktjeneste? Så det er skrubben. Ja. Deilig, det har vi gjort før. Ikke noe problem. Nå har vi klart å drite oss litt ut. Vi koblet den ene multiladeren direkte på solcellepanelet, og det førte til at hele driten sprengte. Det sa bare boff. Trenger en som har smalere poler enn den svarte laderen. Den har for breie poler til å lade speilreflekskamera, og det er det bare den laderen der som kan. Så for å få lade speilrefleksen, så må vi da ergo prøve å lage en ny løsning. Så da har vi demontert den gamle. Her har vi da bare fjernet det kretskortet her sånn. Vi har fjernet kretskortet ifra denne her. Og så har vi bare ledningene rett ut. Og så skal vi prøve å sette de ledningene der sånn på en annen lader her sånn. Så da skal vi bare prøve å få koblet de ledningene på de polene her nede. Så skal vi se om vi kanskje klarer å lure oss rundt problemet og lage en forlenging av fra den ene multiladeren til den andre. Hva sier Bernt? Nei, jeg er alltid optimist, jeg. Så det går sikkert bra. Har du noe bra lektyre på en hviledag, du, Harald? Vi går i kvinne buret, just i Adlerhus. Veldig bra. Så nå må jeg lese den ferdig, så barn kan amase så jævlig. Ja, så du har lesepress? Jeg har lesepress. Ganske stilig, egentlig. Det her er skallet av to øyenstikkerlarver som har klekt. De veier 0,0 gram. Det vingler i vinden. Men morsomt å se hvordan de har hengt sammen der. Da begynner vi å nærme oss middag, men det er fortsatt litt lite.
For fire personer, vi burde kanskje fått ei til. De ikke store, disse gjeddene. Jeg vet ikke om jeg skal prøve litt til, jeg begynner å bli ganske sulten. Når far har kommet hjem med dagens fangst, så er det opp til kjæringa å koke middag. Skal huske på. Jeg er sulten. Kjeften, gubbe. Gjedde. Gjedde. Med lite makaroni. Det blir bra mat. Det blir bra. Ja, ja. Den gikk ned som bare rakkeren, den. Nå begynner vi å bli sultne, for nå skal vi spise måker. Dette er aldri to vi skal spise. Noensinne. Måker som mat. Flygende råtte. Bare faenskap. Det er faen med skyte en måke. Skyte en måke, jeg må bare servere det uten å si hva det er. Synes du det var godt? Det var ikke så galt, men bare en vekk av det. Det er psykisk. Og så smaker måke, Bernt. Biff. Det er rolig det, faktisk. Seig biff. Det var ikke gærlig det hele tatt. Jaktua på melker begynner 17. juli. Gjør det, ja. Gjærlig flaks at det var i dag. Det var en veldig fyldig vild smak. Med skikkelig kjøttsmak. Men god. Og veldig bra. Måkekokken er flink. Men den krydderblandingen, den må jeg holde for meg selv, altså. Ja, den må være hemmelig. Det er nok en del måker som lever for en utrygg fremtid i området her nå. Jeg har egentlig noe bra skittent å gi, men... Da har vi kommet litt på vei, men vi har fortsatt vinden ganske mye, og vi har tatt en liten frokostpause. Noen blindpassasjerer må vi få når vi ute og padler. Da er det regn. Det må vi regne med. Ja, vi ligger værfast stadigvæk, men det er godt at unga har litt å bedrive tida med. Sikkerhet er veldig viktig når man skal drive og bade. Så unga får ikke lov til å bade uten at de har på seg redningsvest. Vis meg hva du har da, Bernt. Her har jeg et fint eksemplar av Kanada-røye. Begge to. Ja, får se på dem. Han har to av dem, vet du. Helt like. Nå har jagget det røde kjøttet begynt å melde seg igjen. Dette bare gjeddefiske i nesten en uke nå. Skal vi faen meg fiske i øret? Her er stangen min. Og der er stangen til broderen. Den er fin! Ah. Den er den døttene. Det blir mye pers, altså. Åh, den der er fin, broderen! Nå har vi frokost i morgen, tror jeg.
Og vi har kommet fram til en utrolig fin plass, innerst i Hostile Lake. I dag hadde vi litt trøbbel med å komme fram. Det var vind og store bølger, og vi måtte ligge, hva var det, 6 timer værfast på en skikkelig lite steinhjul av ei øy. Det er bitte lite steinhjul av ei øy. Der lå vi værfast i 6 timer. Men så fikk vi betalt for slitet da. Kommer frem til dette fantastisk fine stedet. Og jaggu har vi ikke fått rett til slutt. Yes! Var det noe småfisk i hvert fall i dag? Ja, var det noe liten drit? Ja. Ja. Nå er det snill lining fra Hostile Lake til Fraser Lake. Det skal bare line 50 meter, så det er jo ingenting. Igjen så ligger vi værfast. Fint vær, men det blåser som bare rakker. Vi får se om vi kan flytte oss litt senere på dagen. Det du ikke får med deg på filmen, det er at her inne lukter det rett og slett kloak. Eller verre enn det. Jeg synes ikke det er det jeg har da. Det er over. Nei. Han har spist spektakers. Fancy. Så det siver ut anal på konstant. Så nå skal vi lage en måte å lage en propp. Du kan trekke inn i ræven på. Skal dere ha det her? Det er så godt. Her kan vi se litt forskjellige former for inntagelse av solenergi. Her har vi en bergenser som suger opp solens energistråler, samtidig som han leser spenningskrim. Og ved siden av her har vi solcellepanelet vårt, som suger opp energien som vi bruker for kameraer og satellittelefoner og så videre og så videre. Så sånn får vi filma det dere ser akkurat nå. Her ser du grunnen til at vi holder oss på land i dag. Det går skikkelig hvitt ut på Fraser Lake i dag. Det er koselig, Bernd. Jeg bare finner noe favel, altså. Skal vi finne noe favel? En harapinne, kanskje? Det da. Se her, de liker meg, ser du det? Det er den andre gangen det skjer i dag. Disse her høyestikkerne lander på meg. Jeg tror det er skjorta. Hvite skjorta. Bernt er så misunnelig på at jeg har et sånn bånd med høyestikkerne. Det er noe magisk. Det er noe magisk. Jeg og øynestikkerne, vi har alltid hatt et godt forhold til hverandre. Helvete faen. Da er det bæring. Over myr. Ganske vått. Ja, men ble det ikke en fin kveld i kveld, Birger? Det har roet seg utrolig, og vi har fått padla helt inn til enden av Fraser Lake etter en vindfull dag. Og nå er det blikk stille plutselig blitt. Vi driver med rekognisering. Vi skal ha line eller bære. Så da må vi finne veier. Så vi ikke går på en smell, som jeg har gjort mange ganger før. Jeg håper i hvert fall. Så jeg vil finne beste måten å sjekke elva først, om det går an å line, eller om det egentlig er decent å bære. Og ser inni her, er det ganske tett.
men Harald fant en annen vei. Så var det altså ganske smooth. Så håper vi jo selvsagt at vi ser bjørn på veien. Det hadde jo vært helt maks. For det har gått 2 uker uten at vi har sett én bjørnebæsj. Selv om jeg er nervøs når jeg er ute og pisser om natta, så er det egentlig bare tull. Da er vi klare for å line ned fra Fraser Lake til Gosd Lake. Litt underlig navn. Det er ikke mange som har... Jeg har aldri hørt at... Det er ingen som har tatt ut denne elva før. Det... Der er i hvert fall de to første på vei ut elva. Denne delen vi skal line nå er om lag en kilometer lang. Den har vi sett på den første 500 meterne. Det virker relativt greit. Så får vi se hvordan det blir etter hvert, om vi blir nødt til å bære litt da. Her begynner elva fristende til litt grann. Vi finner alltid litt spor av rovdyrene rundt omkring, men det for det meste avføring. Men her sånn er det veldig bløt hull som har blitt dratt av på noen pinner her. Det går et kanal her! Og den virker veldig... Her er det enda litt mer slik hull. Det er litt stilig. Da finner noen spor av... av rovdyra. Hva sier du, Birger? Det er en jævla fin kanal inn til høyre der. Ja, kan vi ta den? Ja. Ok, nei, men da gjør vi det. Det er massevis små krefter i den. Dette var ikke breie kanalen. Ja, vi må ha tatt en del høydemeter her nå, altså. Det må vi. Nei, se på de to apekattene der oppe. De sitter der, vet du. Sitter fast. Kan du få det sånn at de er mye tjukkere enn våre? Jeg tror nok det. Ja, dette her har jo gått strålende så langt. For en herlig dag! Faen, vi har spart... bæring nå. Ja, det var dritmyg bæring. Og for et herlig... Ja, morsomt det her også. Og for et herlig sted. Her var det dritfint. Her har vi et ganske snodig fenomen. Vi kom ned en elve her, og i et lite vann her sånn, så er det et elvesideløp som er så å si tørt, men det er helt tydelig at det tidligere har gått en kraftig strøm nedover her sånn. Og det kan ikke ha vært så mange år siden heller. Det er vann som er bristig må ha vært, og så har alt vannet fosset ut samtidig og tatt med seg rubbel og bit. Ja, skal nesten tro det. Thank you.
Birgit. Unge. Birgit, unge. En unge. Ja. I dag har vi hatt sankedag av naturen. Vi har sanket litt fugl, og nå har jammen meg Harald sanket den største ørreten til nå. Få se på han. Snakker vi. Se på den, du. Hei. Det fisk, altså. Det middag i dag også. Nå blir det middag i dag. Og lunsj i morgen, kanskje. Middag og frokost og hele greia. Hva var det du sa nå, Birgit? Du er jo flinkere nå, Arne Brimi og sånt med vi. Ja, det skal jeg mene. Kan du fortelle litt om hva du tilbereder akkurat nå? Det er Kanadagås lår. Og så er det måkelår og måkebryster. Da er det bare blad, men brenner den ikke. Når du leker i flammene. Faen. Vant opp igjen. Jeg har ikke hatt så mye insekter på turen, men den begynner å bli ganske bra. Nok en herlig dag i kanadisk villmark. Klokka er 7:30, og de andre ligger fortsatt og drar seg. Men jeg kunne ikke få sove noe mer i dag, så jeg måtte bare stå opp. Ja, det er så stille og fint i dag. I dag skal vi padle ned et lite stryk før vi kommer ut i Coventry Lake. Som er den største og i alle fall den mest åpne sjøen som vi skal padle gjennom på denne turen. Akkurat nå så ser det veldig vindstille og fint ut. Så vi får håpe at det holder seg sånn de nærmeste dagene, så vi får krysset den når vi kommer til lake på en grei måte. Andre siden! Nei, nå må du ta den! Det er bra! Det er bra! Hey, man! Gratulerer med dagen, Bernt. Takk, takk. 30 år i skogen. Hvordan føles det? Nei, jeg føler som jeg født i skogen. Klart du født i skogen. Er du fra Moelv? Jeg er født i en låve i Bårdsjø, tror jeg. Dette er tredje året vi feirer bursdagen din i skogen, faktisk. Med pannekakefrokost. Det er en bra tradisjon. Og nå er det rundt halv 30 år. Yay. Er han retardert når jeg får tur? Ja, han har vi... Grenser? Ja, ingen grenser, ja. Det er det. juli, og en strålende dag har vi hatt her på Coventry Lake. Bernt sin bursdag, 30 år. Etter at jeg og Bernt klarte å blåse den multiladeren som klarer å lade batteriene til speilerfleksen til himmels, så har vi måttet lage en litt alternativ løsning og vært veldig spent på om den kommer til å fungere. Og i dag har vi testet den ut. Den funker ved at vi har ladebatteriet her.
Så hadde jeg med en ekstra multilader, men den kan ikke lade det da speilreflekskamera. Og til høyre her har vi da den laderen som kan lade batteriet til speilrefleksen. Og lagde noen forlenging fra polene på den første multiladeren her, som strikker seg over da til den andre multiladeren og batteriet der sånn. Og hvis vi ser på denne her nå, så tror denne multiladeren at den lader et batteri på koblet til sine poler, og blinker grønt for å vise at strømmen blir overført. Her er det kokkelering på høyt nivå i børsen. Steikeste ørret. Kokes ørret. Det kokes ørret. Og HD-saus forberedes. Og risen står klar bak Haraldet. Dette blir godt. Dette blir herlig. Michelin. Tre stjerners. Vilmax. Definitivt. Og vi har en fantastisk dag her på Coventry Lake. Herregud, for en dag. Nå ser det ut som uværet er på vei til oss. Har vi litt flaks, så går vi akkurat utenom. Den 26. juli, og vi har kommet til vår første markante sideelv. McCann River kommer inn her sånn. Og vi har lagt oss til et brandfelt her, for å se om vi ikke kan friste harren litt i morgen. Oi, skulle du sett den der synes vel ikke så godt, men det... Der borte flyr det en ørn. Det er en ørn. Den prikken er en ørn. Endelig har blåbærene kommet. Skal vi kose oss med masse gode blåbær til havregryn. Så nå skal vi kose oss i bjørns paradis. Dele ordene med han. Det blir digg. Kanskje vi får se en bjørn som er bra for å spise litt blåbær sammen med oss. Det hadde vært gøy. Man må donere litt tilbake til naturen. Man kan ikke bare ta og ta. Thank you.
for å være med. Yes, sir. Fin her. Fin her. Herlig fargen. Skikkelig blåskimmer. Det var litt en flott harrfangst, Birger. Ja. Nam, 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 nam. Hva skal du diske opp i dag, Bernt? Åh, det hørtes godt ut. Det er 6 forskjellige krydder. Hva er krydderne du vil ha på i dag, da? I dag er det salad herbs og den obligatoriske garlic, eller røksalt. Og den roasted garlic and peppers er jævlig god. Åh, det tror jeg er hemmeligheten for å få et veldig kutt måltid. Det er ikke sånn du får på Michelin eller sånn. Nei, de klarte ikke å lage det like godt som vi får det til her ute. Hos Jevne Østby Mikkelsen Cooking, der er det jævlig bra fisk. Dette er bedre enn havregrøt. Ja. Og ris. Her er koppen... Jeg tror det er koppen din, ja. Bærsesongen er i gang. Nam, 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 nam. Skal du ha en aperitif? Ja. Nå er det 29.7. Og fullmoden malte. Den var faktisk kjempegod. Tusen takk. Hva er det vi ser her nå, karer? En flåte. Flåte? Det er mer avansert enn det. En aldri seilbåt. Aldri ja. Ja. Kanskje? Eller en fiasko. Og her har vi da Max Mekker. Hvor store skal de seila bli, da? Ja? Jeg burde vel dra mellom en... 40 kamera, tenker jeg, på seil. Hvor mange seil skal det være på skuta? Det burde bli 3. 3, ja. Ja, da er vi klare. Der kommer det, ja. Endelig fikk vi vind i seilet. Nå går det unna. Få se på denne GPS-en din, da. Vi kan dokumentere. Se her. 5,2. 5,1. Ja, fy faen at det var gull. Er alt bolta og sikret nå, Bernt? Ja. Har vi festet fiskestenger? Skriver testamentet. Har vi festet sekker? Ja. Børser. Sikret. Den er sikret. Nå skal vi ut for... Det største av strykene våre til nå. Vi begynner å bli ganske overmodige når det gjelder rafting i elvene. Det gikk gærlig på deres første tur ut et whitewater. Mm. Etter det så ble vi veldig forsiktige. Nei, litt forsiktige. Litt forsiktige, ja. Og så har vi bare skalert oppover, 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 oppover. Og nå begynner vi virkelig å pushe grensene, så... Jeg vil at alle sparepengene skal gå til Maria og Linken. Og mor og far kan arve all gjelda. Platesamlingen min, den går til deg, Anne. Fy faen, det går jævlig vitt nede der, altså. Det går jo da.
Min del av Land Roveren kan du gi til Ana. Ellers så får du bare ta vare på bikkja, Hanne. Putten i påsen. Skal vi ikke innrømme at det var to stykker som vi skadeskutt? Skadeskjøt? Og ble borte. Og etter en halvtime med jakt, blodsporjakt, er det det vi kaller det, så ga vi opp. Bittert å tenke på. Ikke på maten, men på dyra som lider på grunn av oss. Aldri noe moro når det skyter på noe, og det forsvinner. Da tenker man på hvordan det dyra har det når du går til seng som natta. Og så glemmer du det når du våkner. Så håper du at du har glemt det i fremtiden, men det er jo en av konsekvensene av å drive med jakt. Det skjer en gang iblant. Men det er ikke noe moro. Og man lærer om man prøver å bli bedre til neste gang. Jeg tenkte nok det sto elg ute i den der dammen her. Det står da vader ute her. Ja, de digger sånne der... Liquid bugs? Nei, de digger sånne vannplanter. Bare sånne prikker. Naturfotografer, vi er gitt. Kommer hit over, eller? Der får vi rævhager, ass. Vi har bare en bear spray og to elgokser som kommer imot oss, da... Ta kameraet, så skal jeg prøve å lokke litt på dem. Nei, faen, ikke få dem hit, da. Se. De kommer, jo. Nei, det var slutt, da. Jeg legger på å svømme hit over, da. Du. Hvor kjapt kan vi være tilbake i kanon nå? Helvete, det går jo fort, jo. Jeg er litt nysgjerrig. Det er elgen i det her. Ja. Sorry da. Jeg visste da faen ikke at det var elger. Jeg hadde litt flaks, men jeg bare tippet. Ja, det er bra at vi går fryktig vei. Ikke så jævla tøff når det er noen elgen. Satan. Helt grei mengde med småfly. Før vi så elgen så var det ingen. Så måtte Håvard dra oss ut til myra.
Skal vi stikke ned og se på elva vår? Var det vi skulle? Ta bilde av det. Ja, vi dytter grensene hele tiden på hva som anses for paddelbart med Alicano i full opppakning. Hello guys, how are you doing? Yeah, catch some fish. Have we catch some fish? So it's about we're going to Rennie Lake and maybe to Diamond Lake. Diamond. Then we went from that's Diamond. And then you have something called. Ja, det her ganske fjernt. Da vi på et lite vann. Der vi skal forlate Townsend River. Og tror vi ikke at her sånn, her støtter vi på folk. Her er det gjerne noen campere før oss. Birger og de er allerede inne på land og sier hei og hå. Så nå får jeg og Bernt drive inn fiskesakene våre. Og så får vi finpusse sosiale skills her igjen. De er litt rutt. Ikke noe fjerting, nei. Og jammen har vi ikke møtt noen hyggelige kanadiere og tyskere. Det er Alex som er guiden til Christian her nede. Og de er på tur opp og ned Talbot River. Tyske Christian, som er på tur med Alex, og han er en dedikert fotograf. Hi there, Christian. Hello. Have you gotten any good photographs so far? Yes, we have seen two herds of musk oxen, and very nice photographs of the beautiful landscape. It is beautiful around here, isn't it? Wonderful, wonderful. We can't understand that it took this way and chose the same location as us. We are on a really beautiful beach here. Extremely beautiful. Da slår vi leir for kvelden, og det første som møter oss på stranda, det er bjørnespor. Her har det gått en bjørn å tasse. Det er jo alltid moro å se litt grann spor etter disse store rovdyrene. Dette er en gammel fangsthytte. Så rett der nede så vi klappfellet. Og byen vet om det er 60-70 år siden denne fangsthytta ble brukt. Ja, minimum. Jeg lurer på om vi tar telt i kveld, jeg, Birger. Ja. Taket er i hvert fall ikke tett. Ikke helt tett. Det matcher utstyret ditt, Harald. Det har vært alfa han. Inn i røven! Hva faen? Inn i røven! Du må jage den bortover på stranda. Kjeften. Gjør det selv. Han har blitt noe hull i den her. Har du noe teip, Birger? Jeg ligger i den grå. Er det Snickers her? Din jævel! Har du gjemt unna Snickers? Nei faen, ikke meg det! Hæ? Gikk to for tre uker siden, jo! Nei!
Nei! Helvete! Ta han! Ta han av jævlen! Birger, stopp! Hei, faen da! Stopp! Birger, stopp! På vei opp til Rennie Lake så passerer vi en gammel fangsthytte, og den skal vi ta en liten titt på nå. Som alle gamle fangsthytter kryler av dritt. Ser tønner, gammel sylinder, motordeler. Antageligvis ser det som det har blitt brukt som blink. Kasseroller av ymse slag. Og hytte som man har jo sett sine bedre dager. Det var litt tydelig. Ser det har vært folk her det siste, for her er det noen presenninger. Her var det veldig fint. Du skjønner godt at de har lagt fangsthytta her sånn. Ja, det er enda bedre hytta på Jøsheim. Kommer det bare skiløpet. Her har vi bjørnebæsj, og det er ganske interessant å se hva denne bjørnen har spist. Her ser man en myriade av små maur. Så er det masse maurrester i den. Konsumert av hel maurtue. Det er 2. august. Klokken er 5 om morgenen. Akkurat stått opp for å ta en liten morgenpiss. Og da jeg kommer ut, så ser jeg plutselig at i natt så har det vært frost. Da ser man ganske godt hvis det er. Nå er det forberedelse til første bæring på, Gud vet hvor mange uker. Og nå tror vi at vi har spist såpass av lasset at vi faktisk kan klare oss med 2 vendinger. Og nå laster vi på sekkene som vi bare kan, og
tar så mye som mulig i første vending, og kommer tilbake igjen, fyller litt grann i sekkene og bærer kanonene samtidig. Han var litt mer av den største ørheten jeg har fått. Så vidt? Ja. Du må ta mer på. Da må du ta på mer. Han var dobbelt så høy i sekk som det. Det er mest luft. Stå litt fremover, Bøyd. Der? Ja. Padler rundt her. Gjennom det verste partiet der, med litt brei vekk. Så blir det bæring i dag. 3 kilometer. En vei. Ganger 1,5. 9 kilometer bæring igjen. Nå har vi den siste bæringen igjen. Før vi skal komme oss opp på tundraen. Opp til Rennie Lake. Og det er den lengste bæringen vi har hatt av sammenhengene. Den kan vel dra seg nærmere 3 kilometer. Så da slår vi sammen kanoene. Det blir jo ikke... Så nå løsnes alle deler, pakkes ned, puttes på ryggen, og så bærer vi kanoene på den måten over til tundraen. Det blir veldig spennende å komme over et nytt terreng. Akkurat nå står vi i et avsindig myrhøl. Av et mygginferno. Det her vil vi gjøre oss ferdig fortest mulig. Du ser ut som om det er en radiomann på sånn der sambandsteam. Ja. Vi har vel knapt hatt verre utgangspunkt når vi skal begynne å bære. Men fikk tips om at det ble bedre. Første runde opp til Rennie Lake. Nå skal vi se på tundraen. Se. Black Lice. Massakre. Deilig! Sånn er det når det går i shorts på tundraen. Bare blod. Der ser vi. Så vidt er Rennie Lake. Turens destinasjon. Hovedmål. Nå er det delmål. Nå skal vi videre, for vi har så jævlig god tid. Det er 10 dager til på oss, nå skal vi til Damant Lake. Men vi har sett veldig digg å se Rennie. Greit, skulle det bli en tur, ja. Skulle vi se det på, så er det to her. Ja. Da går det jo fann til det. Skal jeg ta alle på film? Det er så jævlig drøyt med insekter rundt her nå, Bernt. Det er så tåke etter det her. Hva er alle slagordet fra Ollie? Rennie Lake! Endelig er vi oppe på tundraen. Ser kanskje ikke sånn ut akkurat nå. Nå står vi inn i et lite skogkratt akkurat på kanten av vannet. Og her er det noe av det mest intense insektsplaga noensinne har vært borte i. Det er helt tjukt! Er det noe sånn bugs på i lomma, eller? Nei, bikkje som er gjennom. Å, dæven! Dæven steike den der, tror jeg. Det er en ny personlig rekord på gjennom i hvert fall. Å, det ser han ut i. Han raser ut, og fy faen, jeg har ikke fortommen engang.
Helvete, dette har gått til helvete. Satan, det bare reiser ut der. Satan! Satan! Ja, jeg må bare legge på litt. Å fy faen, den bikkja der. Han har svelget hele driten. Å nei. Dette må ryke, jeg kommer aldri til å få opp den der. Helvete. Se på den der, du! Dæven sterke for en jente! Beis, kan det krokodille? Nei. Fy! De børsa for en jente. Faen ikke hånd engang! Er du klar, kompis? Ta en til da. Ikke bra. Den der lurer jeg på hva jeg veier, ass. En ny personlig gjedderekord. Vi klatret opp til Rennie Lake for å fiske storøyheten. Jakob ble ikke storøyheten i stedet for. Håper de andre er fornøyde med å få litt gjedde til middag. Værfaste på andre dagen på Rennie Lake. Og nå er det mer grisevær enn det vi har hatt på turen egentlig. Det regner og spruter ute, og tiden fordrives med å spille kort. Eller gjøre litt små reparasjoner som Birger har drivet med. Er det du har reparert på, Birger? Nei, jeg har ikke reparert noen ting, jeg. Ikke noen ting. Jeg har herpa bare mer, jeg. Du har bare herpa litt. Ja, det er sikkert at du begynner å leite litt på gruppa, det å bare sitte i teltet. Det bygger opp rastløsheten hos folk. I dårlig ruskevær så gikk vi oss en tur. Nå står vi på toppen av det høyeste fjellet i området rundt Rennie Lake. Her finner vi sporet etter folk. S-C-O-T-T, Scott. Og Harald sitter midt i en H her. A-L-O-E, Scott A. Scott A. Nå vil vi google når vi kommer hjem. Som det skal i Canada. Dagens fangst før lunsj. 2,8. 2,4. 2. 1. 1,5. 1,1. 0,9. 0,9. 1,2. Nice. Jeg tok den derfor han sendte rett i handen min. Ja, en brobein kan fiske, hører.
sitter faen meg kvalifisert fisker av det. Der ja, der er sluket, og der er Mikkelsen. Fisken, den er borte. Helvete. Det er bra vi ikke trenger fisk. Vi har en, i hvert fall 2 kilo fra i går. Nå er det blitt torsdag 9. august, og vi begynner å se slutten på turen. Over helgen så har vi lagt opp til å bli plukket opp igjen, så nå må vi ringe flyselskapet for å høre væremeldingen og høre om det er mulig for de å komme og plukke oss opp på mandagen. Yeah, the important thing is that we have a scheduled flight on the 14th, flying out from Stony Rapids. So we have to be on that one. It's flying out at 10 or 11 in the morning. Hello? Det er ikke samme dekningsgrad på satellittelefonen som det er på mobildekning, altså. Det er litt annoying! Men hva sa han da? Nei, mest sannsynlig skulle det gå fint. Han skulle akkurat gi meg weather report, og så ble vi brutt. Faen, hva har jeg kjøpt da? Herregud. Det er en fin fisk i solnedgangen. Da er det 2 på første plass da. Faen, og jeg er på 3. nå. Tante til Beate bor i en gate, gamle byen. Og mat og frukt er med et herlig syn. Tante til Beate setter på en plate.
å se opp på et eller annet. Det er morgen, gutta. Aller siste dag i den kanadiske villmarka. Nå drikker vi vår siste kaffekopp. Nå spiser vi vår siste frokost. Nå skal vi pakke sammen utstyret. Og så skal vi ha en siste god fiskemiddag. Og så klokken 15:30 forventer vi at vannflyet skal lande og plukke oss opp og fly oss tilbake til Stony Rapids. Det er litt vemodig siste dagen. Nå viser det seg, etter å ha hørt litt motordur i det fjerne, at flyet som skulle plukke oss opp, det har flytt feil. Så vi ringte til flyselskapet som skulle hente oss, og lurte på hva som var galt. Hvorfor ikke flyet var kommet til avtalt tid. Og da sjekket mannen hvor dette flyet befant seg, og da kunne han se på sitt digitale kart at dette flyet var på vei hjemover igjen. Uten oss. Så nå vet vi ikke helt hva som skjer. Gutt er fornøyd. Nå lar jeg bare frustrasjonen til å komme til synet. Jeg hadde faen ikke tenkt å være her mer enn et minutt, mer enn jeg måtte. Så psykisk så har jeg gått på en smell nå. Vi skal ringe dem tilbake om en time, så skal vi høre hva de gjør. Forhåpentligvis så kan de sende flyet ut på nytt igjen og plukke oss opp om et par timer. Worst case må vi vente til i morgen. Og vi har vært ganske forberedt på å ta en dusj og spise pizza og drikke øl hos Mr. Al i Stony Rapids. Så du som han så oss, Harald? Så han oss, Harald? Han så oss. Er du helt sikker på han så oss? Oh, yes! Han har flyttet hjem i kraften. Han har gitt gass. Han vil hjem til kona. Å faen, nå går det litt ned opp på han det. Nå tar han flyttet. Gutt, leiket! Hæ? Han la seg opp, da! Det var jævlig godt! Jeg har lyst til å ta det hentet ut! Det var den der, den fikk du med! Ja, den der med treet. Hva faen er mellom treetoppene? Ha, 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 ha.
Hello. Hello. Yeah. How was your trip? Fantastic. Beautiful. Probably too short. Yeah. Yeah. Hey? Maybe. Good to see you. Yeah. You too. I saw very nice. That's good. Yeah. How long were you here? When did you get here? Saturday. Oh, you've been here a while. Yeah. Oh, okay. 2 days. We heard you. Beautiful. Four hours ago. Yeah. Yeah. Well. We thought you were this way. Okay. Straight east. Straight east. Straight east of here. Okay. You ordered pizza already? Yeah. I'm ready for that. Sounds good. Okay, let's get you loaded up. Yeah. Ok, Harald, har du lyst til å si et par ord om, du kan egentlig bare si et par ord om hvordan du synes turen har vært? Turen, den har vært egentlig over all forventning. Bernt lovde meg masse fisk, så jeg var litt, ja, jeg trodde at jeg kom til å få jævlig mye fisk da, men fikk to fisk første, to år etter første fire ukene. Og den ene ble rekord, 3,2, jævlig fornøyd. Fått gjedde for første gang, 4-5 kilo, spist gjedde, har spist måke, aldri spist før, spist forskjellige typer and, tror jeg. Ja. Jeg tror han har vært helt konge. Hva er det du tror du kommer til å huske aller mest etterpå? Jeg tror ørretten jeg fikk på 3,2 kilo. Så det at jeg slo, fikk den største fisken og slo de fleste av fiskeekspertene på turen. Det synes jeg, den henger høyt. Hvis jeg skal si nummer to da, så er det kanskje den store gjedden jeg fikk. 4-5 kilo. Jeg er ganske redd for gjedde, men andre dagen, når vi bærte 500 meter, så mye mygg har jeg aldri vært borte før hele mitt liv. Du må si, Bernt, hva er det du fikk de minste fiskene? Løft hodet lua litt opp, sånn ja. Ikke ned da, bare opp. Sånn, perfekt. Hvilke inntrykk sitter du igjen med etter turen, Bernt? Nei, jeg vet ikke, samholdet har vært veldig bra, det er ganske morsomt. Jeg var litt spent på hvordan det ville være å være fire, i stedet for to som forrige. Det har jo funket jævlig bra. Artig å ha to brødre som man kan drive og studere og se på den dynamikken der. Ellers, det jeg synes har vært veldig morsomt på turen her, er at vi har tørret litt mer paddling i rafting og stryk og slike ting, som vi ikke tørte forrige gang, fordi siden vi velta når vi først prøvde. Så det er noe vi kommer til å huske veldig, veldig bra. Ellers har jo fisket vært litt sånn som så, men siste uka har vi reddet alt. Selv om Harald dro av gårde med jackpot. Ja. En veldig bra tur, egentlig. Jeg er ganske fornøyd. Vær og litt buen og litt motgang har vi fått, og det må vi ha til vi får litt motvekt til all sola og avslappingen. Hvilke inntrykk sitter du igjen med etter turen, Birgir? Kjempefin naturopplevelse. Spennende fiske.
kombinasjon med spenning også på paddling. Så ser jo han at det går an å padle I ganske store bølger. Så jeg var litt skeptisk til den første et par dagene. Det har vært alltid fra ganske skogrike områder til tundra. Noe som gjør at du får et veldig fin helhetlig inntrykk av hvordan Northwest Territory kan være. Kjempeflott. Så bare håper det blir sånn for neste generasjoner også. Så jeg har fått dratt til en fisk som jeg neppe kommer til å greie å dra I land resten av livet mitt til sammen med fisk over 2 kilo her I Kanada. Så det har vært en ypperlig ferietur. Ja, Håvard, hvilke inntrykk sitter du igjen med som ekspedisjonsleder på denne tur? Det vel... Jeg har vært overrasket over hvor tafatte og sutete de andre ekspedisjonsmedlemmene har vært, egentlig. Jeg har jo kjent for hele gjengen I flere år, men jeg hadde ikke forventet meg slik suting som det der. Jeg synes det verste var da Bernt begynte å grine, rett og slett. Det var trist å se en voksen mann akkurat rundt 30 år bryte sammen på den måten. Det skal jo sies at det ikke bare Harald som ligger på toppen når det gjelder ørret. Jeg har også en ørret som like tungt som Harald sin. Og dessuten så fikk jeg den største gjedda.